Ja, skal vi starte opp? Jeg fikk beskjed om at det bare ble ett sånn motivasjonsforedrag i går. Det var på grunn av sykdom, så det var ingenting å gjøre noe med. Det var ingen andre som kom og snakka i andre timen i går, nei? Nei. Vel, vel. Vi skal gjøre oss ferdig med historien om svingninger i dag, hadde jeg tenkt. Og da er det ikke så veldig mye igjen av semesteret, men det er to uker. Og det vi skal se på i forbindelse med gravitasjon, det tar ca. ei uke. Så at den siste uka, den har vi tilgjengelig til å gjøre hva vi vil. Regne oppgaver, eller repetere, eller oppsummere, eller ja. Så hvis det er noen ideer om hva vi skal gjøre siste forelesningsuka, eller i hvert fall minst en 2-3 timer der, så tar jeg gjerne imot det. Ok. Skal vi, ettersom det her er lenge siden vi starta med nå, bare kort rekapitulere her hva vi snakka om sist. Vi snakka egentlig om bare den helt enkle harmoniske oscillatoren. Eksemplifisert ved en masse i ei ideell fjær. Fjær med fjærkonstant og en masse som kan svinge fram og tilbake her. Det vil si har en tidsavhengig posisjon. Utsettes for ei kraft som er proporsjonal med utsvinget og motsatt retta utsvinget. Som da gir oss følgende bevegelsesligning. Og bevegelsesligning, det er Newtons andre lov, da. Den andre deriverte av posisjonen pluss en konstant gange utsvinget lik null. Og der den konstanten er bestemt ved forholdet mellom fjærkonstanten og massen. Og løsningen, det er harmoniske funksjoner. For eksempel en kosinus. Der står det omega t pluss en fasekonstant fi. Så to ubestemte konstanter som må fastlegges med startbetingelser for f.eks. posisjon og hastighet. La oss ta med hastigheten, for den skal vi trenge om et øyeblikk. Det er bare å derivere den kosinusfunksjonen og derivere kjernen. Så får vi minus omega a og sinus til omega t pluss fi. Yes. La oss kjapt, før vi går over til å se litt på energibetraktninger og deretter noen eksempler og demping osv., bare se hva sånne svingninger har å gjøre med det som vi har sett på tidligere, nemlig sirkelbevegelse. Fordi at her oppe bruker vi også den størrelsen omega som vi er vant til å tenke på som en vinkelhastighet for noe som går rundt i sirkel. Mens her er det en vinkelfrekvens for noe som svinger fram og tilbake. Så la oss se på analogien mellom den enkle endimensjonale harmoniske oscillatoren og det som vi har sett på tidligere, altså sirkelbevegelse. Og det ser vi hvis vi rett og slett nå tegner opp x-aksen, altså utsvinget til den massen her. Samtidig som vi tegner opp en sirkel med sentrum i origo.
Hvis vi nå lar den, hva skal vi si, den vektoren der med en viss lengde a og en vinkel theta i forhold til x-aksen. Hvis det her var en partikkel som beveget seg rundt i sirkel, så ville den befinne seg her og bevege seg rundt sånn med en viss vinkelhastighet omega. Det punktet der, det tilsvarer en viss verdi av x. Og vi skal se at det nettopp representerer utsvinget til en sånn endimensjonal harmonisk oscillator. For hvis vi nå skriver den vinkelen som omega t pluss phi, hva betyr det? Det betyr at ved t lik 0 så har vi en eller annen verdi for den vinkelen theta, som da blir lik fasekonstanten phi. Så hvis vi sier at det for eksempel er der da, så har vi altså vinkelen phi der. Da må det her representere utsvinget ved t lik 0. Hvis vi da sier at det her er fasen, enten vi nå snakker om sirkelbevegelsen eller den endimensjonale svingningen fram og tilbake langs x-aksen. Og A, lengden av den, eller radien i den sirkelen da, lar det være amplituden, så ser vi at x-koordinaten til det punktet som nå beveger seg rundt her med vinkelhastighet omega, det blir rett og slett a, lengden av radien, gange med kosinus til vinkelen, nemlig theta for et vilkårlig tidspunkt, eller fasekonstanten phi ved tidspunktet t lik 0. Så enten vi i virkeligheten har en masse som beveger seg i sirkulær bane med en bestemt vinkelhastighet omega, eller vi har en masse som svinger fram og tilbake i en dimensjon, sånn som her, så beskrives det på akkurat samme måte. For den sirkulære bevegelsen så kaller vi som regel en omega for en vinkelhastighet, altså en vinkelendring per tidsenhet. For den svingningen fram og tilbake så bruker vi som regel betegnelsen vinkelfrekvens, fordi at vi assosierer en svingning fram og tilbake med en viss tid per svingning, og dermed en viss frekvens som den inverse tida per svingning, og dermed en viss vinkelfrekvens som 2 pi gange den ordinære frekvensen. Så det er egentlig samme greia, selv om det fysisk kan se litt annerledes ut da, for noe som svinger frem og tilbake her, eller noe som beveger seg i sirkel sånn. Ok. La oss se på energibetraktninger. Vi har en masse som beveger seg, så den må ha en kinetisk energi hvis den har en viss hastighet. Og så har vi en fjær
som strukket. Til det så assosierer vi en potensiell energi som vi kan regne ut ettersom vi kjenner den tilhørende kraften. Fordi at den potensielle energien jo essensielt gitt ved det arbeidet som blir utføres ved å strekke den fjæra. Så la oss ta kinetisk energi. Det blir nå en tidsavhengig størrelse ettersom hastigheten varierer med tiden. Per definisjon en halv mv i annen. Hastigheten har vi her. Så det en halv m. Og så har vi en omega og en a som skal kvadreres, og så har vi en sinus som skal kvadreres. Hvis vi vil, så kan vi selvfølgelig uttrykke produktet av massen og kvadratet av vinkelfrekvensen som fjærkonstanten. Og det nettopp det som står der. Så dette kan vi skrive som en halv k a i annen, sinus i annen, til fasen. Potensiell energi. La oss gå tilbake til noe vi har sett på før. Hvis vi skal finne potensiell energi i systemet når fjæra strukket en viss lengde x i forhold til om den ikke strekt i det hele tatt, ja, da må vi integrere fra 0 til x krafta gange veien på den måten der. Der vi brukte definisjonen av arbeid egentlig som utgangspunkt. Eller nå definisjonen av potensiell energi når fjæra strekt en lengde x minus potensiell energi i x lik 0, og der vi har satt u lik 0 når x lik 0. Dette blir i en dimensjon rett og slett minus kx for krafta, og dx blir for flytningen, og vi skal summere opp det her fra 0 til x. Minus minus blir pluss, og integral av x en halv x i annen. Så dette blir en halv kx i annen. Det har vi sett på tidligere. Men løsningen, altså posisjonen, utsvinget som funksjon av tiden, har vi jo her. Så det betyr at den tidsavhengige potensielle energien i systemet, en halv kx i annen, det blir en halv k, får vi amplituden kvadrert, og så får vi her kosinus i annen til den samme fasen. Det betyr at hverken kinetisk energi eller potensiell energi konstant, men den totale energien den konstant. Fordi at vi har i begge tilfeller en halv k a i annen. Og når vi legger sammen sinus i annen og kosinus i annen, så får vi 1. Så den totale energien bevart. Det betyr at systemet såkalt konservativt. Ingen tap av mekanisk energi i en sånn ideell harmonisk oscillator, der vi ikke har noe demping av bevegelsen. Energien svinger fram og tilbake mellom å være kinetisk eller potensiell eller en blanding av begge to.
Hvis vi tegner opp det her. Energien som funksjon av tida. Energiakse oppover her. La oss ta den totale energien først. Det er enklest. Den er konstant. Så det er den totale energien. Den er summen av kinetisk og potensiell energi, så la oss ta for eksempel kinetisk energi da, som er en halv k a i annen ganger sinus i annen. La oss sette her. Det gjør vi jo som regel da, så vi jeg må gjøre et valg for den fasekonstanten for å kunne tegne opp fra t lik 0 her. Hvis vi velger den lik 0, så står det sinus i annen omega t. Sinus n til 0 er 0, så den må starte der. Og så vil den svinge. Skal vi se, hvis vi sier at vi har hel periode der og en halv periode der, så vil sinus i annen svinge, ja, den vil svinge dobbelt så fort som en sinus. Mellom 0 og 1, det vil si kinetisk energi, mellom 0 og den totale energien, en halv kA, ja. Så der og der og der og der. Ops. Noe i den stilen, kanskje. Det er kinetisk energi. Mens potensiell energi, den er en halv k i annen ved t lik 0, for kosinus til 0 er 1. Så den starter der, og går ned dit, og opp igjen dit, og ned dit. Omtrent noe sånn som det her. Begge tidsavhengige, men summen uavhengig av tida. Alternativt så kan vi tegne det her opp i et diagram med energien igjen langs vertikale aksen og utsvinget langs den horisontale aksen, sånn som vi har egentlig sett på tidligere. Da vil igjen energien totalt være en konstant. Potensiell energi er en halv k x i annen, så det er en parabel. Og den kan ikke bli større enn den totale energien, så det er u av x. Og det vil si at vi har maksimalt utsving lik amplituden henholdsvis der og der da. Det vil si at hvis, og her har vi x lik 0, ja. Og hvis vi da for eksempel er her med en viss x-verdi, så er den andelen der den potensielle energien, mens resten da må være kinetisk energi. Ok, før vi ser på et par konkrete eksempler som ikke bare er så enkelt som den rent endimensionale harmoniske oscillatoren. La oss bare oppsummere de viktigste tingene vi har fått på plass for en harmonisk oscillator. Kjennetegn for en harmonisk oscillator. Krafta. Den er proporsjonal med utsvinget. Det resulterer i at den tilhørende potensielle energien er proporsjonal med utsvinget oppe i de andre.
og ikke tredje eller fjerde eller en halv, men opphøyd I to. Vi har en karakteristisk ligning som beskriver bevegelsen, derfor kaller jeg det en bevegelsesligning da. Den alltid på formen I en dimensjon. Den dobbeltderiverte med hensyn på tida av utsvinget, pluss en konstant som vinkelfrekvensen kvadrert, gange med utsvinget lik null. Og det som vi har kalt utsvinget så langt har vært et virkelig utsving I den forstand at det en bevegelse I rommet, altså en lengde da. Men det kan være andre ting. Vel, la oss ta med lengde da, for det kan det også være. Det kan også være en vinkel. Det kan være en temperatur. Det kan være et trykk, det kan være et volum, det kan være nærmest hva som helst. Bare det en fysisk størrelse som beskrives av, altså der tidsutviklingen beskrives av en ligning på den formen, da det en harmonisk oscillator. Ja. Første eksempel, det har vi på sett og vis vært borte før på en øving. Matematisk pendel. Det noe som hengt opp, og som kan svinge omkring et punkt A. Det henger i tyngdefeltet. Vi har en snor eller en stang, masseløs, lengde L, masse M. Sånn. Ble av den her. Det rett og slett en sånn en. Dette en med god tilnærmelse, en matematisk pendel. Hvis jeg har sett den I svingninger, så står den og svinger frem og tilbake med en viss periode. Noe som kan måle tida. Sånn cirka. Noen som sa 2,43, da går vi for den. Hvor lang den da? Sånn omtrent. Ja, 1,40, 1,50, der oppe. Ok, så vi ser at en pendel med en masse I en snor med masse I enden svinger frem og tilbake med en periode på, la oss si, cirka 2,5 sekunder, når den cirka 1,5 meter lang. Vi kan sjekke om det vi gjør her konsistent med det. I det tilfellet her så jo lengden av snora gitt når den svinger på den måten. Jeg ser ikke på svingninger der den går rundt og rundt og kanskje blir snora slakk og så videre. Jeg ser på små utsving ifra likevekt, det vil si når loddet henger rett ned. Da vinkelen I forhold til vertikalen den eneste parameteren som jeg trenger for å beskrive den bevegelsen. Så la meg kalle den for theta. Og la meg velge positivt utsving. Den veien, for eksempel, og negativt utsving andre veien. Og theta lik null når den henger rett ned. Da det
Ja, så hvis vi tegner opp banen da, så må den være en del av en sirkelbue på den måten her. Det virker krefter på massen, tyngdekraft, loddrett nedover, og en snorkraft langs, langs snora. Men den snorkrafta, den vil jo bare påvirke bevegelsen vinkelrett på banen, det vil si den vil bidra til sentripetalakselerasjonen. Men hvis vi bare betrakter bevegelsen tangensielt til banen, så er det bare tyngdekraften som har en komponent langs den tangenten. Så vi dekomponerer tyngdekraften i en komponent tangensielt til banen, og en normalt på banen, men det her er den eneste vi har bruk for. Fra figuren så har vi da at den og den er parallell, og den er parallell, så den samme vinkelen teta må vi finne igjen der. Da kan vi skrive opp bevegelsesligninga for bevegelsen tangensielt til sirkelbuen. Vi har en kraft. Vi ser at det, hvis det er hypotenusen mg, så får vi den komponenten der ved å gange med sinus til teta. Så ser vi at vi må passe på fortegnet. Her har vi i figuren et positivt utsving for vinkelen. Det gir en kraft som er rettet i negativ retning. Hvis jeg går herifra og mot klokka, så tilsvarer det en positiv retning for vinkelen. Kraften i det tilfellet her er rettet i motsatt retning. Så kraften er ikke pluss, men minus mg sinus theta. For her er theta større enn 0, sinus theta større enn 0. Det som står der større enn 0, må gange med minus 1 for å få kraften i negativ retning. Og ifølge Newton da, så skal det være masse gange akselerasjonen til den massen. Ikke vinkelakselerasjonen, men den dobbeltderiverte av posisjonen, så la meg kalle utsvinget, eller forflytningen, eller ja, forflytningen langs tangensielt til banen for S da. Men det kan vi jo umiddelbart gjøre om til noe som er uttrykt ved vinkelen theta, fordi at for sirkulær bevegelse så har vi jo at hastigheten er radien på sirkelen gange med vinkelhastigheten, og dermed også akselerasjonen lik radien gange vinkelakselerasjonen, som er den dobbeltderiverte av vinkelen. Og L-en er konstant, så det blir sånn som det her. Det er Newtons andre lov. I øving 6 så løste du den her, i hvert fall hvis du gjorde den øvinga, numerisk. For en ikke snor her, men en stang med en viss lengde som ikke kunne bøye seg. Og så på vilkårlig store utsving, og kanskje til og med at den snurrer rundt og rundt. Hvis dette skal være en harmonisk oscillator, så må vi begrense oss til små utsving. Og små utsving, det betyr at vinkelen i forhold til vertikalen hele tiden er en liten størrelse, det vil si i radianer da, mye mindre enn 1. Et stort utsving, for eksempel opp hit, ja, det gir en vinkel pi halve, altså 1,57 da. Små utsving, hvis jeg hele tiden er på her, så er det vinkler som er mye mindre i tallverdi enn 1. Fordelen med det er at
sinus theta og vinkelen theta selv praktisk talt samme tallet. Da står det her, hvis vi forkorter en m og erstatter sinus theta med vinkelen theta selv, og samler ting på begge sider og deler ligningen på L, så står det at den andre deriverte av vinkelen pluss tyngdens akselerasjon delt på lengden til pendelen gange vinkelutsvinget selv lik null. Det per definisjon en harmonisk oscillator. Så vinkelutsvinget fra likevekt, det oppfører seg på samme måte som utsvinget til en masse som henger i en sånn fjær. Og vi kan lese av direkte hva vinkelfrekvensen til den svingningen er. Nemlig at kvadratet av vinkelfrekvensen er gitt ved tyngdens akselerasjon delt på lengden til pendelen. Og vi kan også skrive opp løsningen, i hvert fall med et par ubestemte konstanter, en amplitude for utsvinget og en fasekonstant, som vi kunne ha bestemt hvis vi visste for eksempel hva vinkelen og vinkelhastigheten var ved tidspunktet til lik null. Så det bare å observere at vi har en harmonisk oscillator, der vinkelfrekvensen er gitt ved roten av g delt på lengden. Og vi kan uten videre skrive ned løsningen som en amplitude, la meg kalle den theta 0 da for eksempel, og for eksempel en cosinus omega t pluss en eller annen fasekonstant. Sinus kunne jeg godt ha brukt, det blir det samme. Yes. Ok, la oss sjekke den her. Vi hadde en lengde på cirka 1,5 meter. Den massen inngår ikke, så den spiller ingen rolle hva den veier for noen. Vi målte, la oss si, kanskje i underkant av 2,5 sekunder da. La oss sjekke. Perioden, tida fra svinget fra der og ut til andre enden og tilbake, den 2 pi delt på vinkelfrekvensen. Det sammenhengen mellom vinkelfrekvensen og perioden. Det vil si den 2 pi ganger roten av lengden delt på g. Det vil si 2 pi, ja, cirka da. Roten av 1,5 delt på 9,8. Og det cirka 2,5. Så det stemmer faktisk bra. Vi har tid til et eksempel til. Som et lignende eksempel, men litt mer generell form for pendel. Kaller vi den gjerne en fysisk pendel.
Vi har det samme opphengningspunktet som legemet kan svinge omkring eller rotere omkring uten friksjon da, en eller annen akse her. Og så har vi et eller annet objekt, det kan være en skive eller en et eller annet stivt legeme. Som la oss si har massesenteret sitt. Kan vi si der da? Og som da plassert i tyngdefeltet, og vi kan tenke oss at vi har dratt den ut til siden, slippe den, og spør hvordan vil den svinge fram og tilbake. Da må vi prøve å få på plass en bevegelsesligning, og se om vi kan få noe som ligner på det vi har snakket om så langt. Ok, så dette altså et stivt legeme. Masse M. Kan svinge om en akse gjennom det stedet som jeg har kalt A, og har et visst treghetsmoment i med hensyn på denne aksen. Ok. Da vil jeg ta utgangspunkt i Newtons andre lov for rotasjon av et stivt legeme. Som sier at, og det her er av den enkle formen, essensielt et endimensjonalt problem. Vi har en svingning av et, eller en rotasjon av et stivt legeme omkring en fast akse. Da hadde vi at netto ytre dreiemoment med hensyn på den aksen er lik treghetsmomentet gange med legemets vinkelakselerasjon. Det er analogien til Newtons andre lov for på ordinær form da, sammenhengen mellom kraft og den resulterende akselerasjonen. Skal vi se. Ja. Hva er dreiemomentet til yttre krefter med hensyn på en akse gjennom A? Det virker jo en kraft. For at den skal henge fast der, så må det virke en kraft fra akslingen på legemet, men den går igjennom punktet A, så den trenger vi ikke å bry oss om, for den har ingen arm med hensyn på en akse gjennom A. Eneste yttre kraften som har en arm med hensyn på den aksen, det er tyngdekraften. Og den har vi sett virke i massesenteret. Og armen, vel, vi har derifra dit en lengde, viss lengde D. Så hvis vi lager en vektor ut av den, så skal vi altså ta kryssproduktet mellom den armen og den ytre kraften. Igjen så kan vi beskrive utsvinget ved en vinkel i forhold til vertikalretningen. For hvis det her er hang i likevekt, så vil jo massesenteret være plassert loddrett under opphengningspunktet A. Så den vinkelen det beskriver utsvinget, og absoluttverdien av kryssproduktet mellom den armen og den krafta, det er lengden av armen gange med lengden av, eller størrelsen til krafta, gange med sinus til vinkelen mellom de to. Fortsetter vi den her, så ser vi at vi har samme vinkelen teta der, så det blir rett og slett sinus til teta. Så må vi
spørre oss hva blir fortegnene nå på dreiemomentet. Da var vi enige om at dreiemoment som prøvde å dreie objektet med klokka, det var per definisjon et negativt bidrag, og krefter som eller dreiemoment som prøvde å dreie mot klokka var positive dreiemoment. Hvis vi her har et positivt utsving den veien og negativt andre veien, sånn som i det forrige eksempelet, så betyr det at det her er et negativt dreiemoment som prøver å dreie med klokka. Og igjen, la oss se på små utsving, sånn at sinus til theta kan erstattes med vinkelen selv. Da blir problemet analytisk løsbart. Hvis vi ikke gjør det, så blir det i hvert fall betydelig mer komplisert. Så vinkelen theta igjen mye mindre enn 1, sånn at det er minus den lengden d gange tyngden gange vinkelen theta. Da ser vi jo at vi har en ligning som er på harmonisk oscillatorform igjen. Når vi setter inn det her for dreiemomentet på venstre siden, og ordne og rydde litt, så ser vi at vi kan skrive det som den andre deriverte, pluss hva for noe? M gange G gange D delt på tregetsmomentet i, og gange med vinkelen selv, lik 0. Igjen, harmonisk oscillator, og det er bare å lese av hva vinkelfrekvensen blir. Så det er bare å konkludere med at det her er en harmonisk oscillator med en vinkelfrekvens gitt ved roten av tyngden gange den lengden d delt på objektets tregetsmoment med hensyn på rotasjonsaksen. Det kan jo være en utfordring å beregne det tregetsmomentet, men for en del mer symmetriske objekter så kan vi jo regne ut det, sånn som vi har sett en del eksempler på. La oss sjekke resultatet, om det er fornuftig i et tilfelle der vi vet hva svaret er. La oss gjøre det om til en matematisk pendel. Punktmasse M i det som jeg har kalt massesenteret bortpå. Da har vi jo en matematisk pendel med lengde d. Da vet vi at tregetsmomentet med hensyn på den aksen A er rett og slett massen gange kvadratet av avstanden fra rotasjonsaksen. Fra definisjonen av tregetsmomentet. Setter vi det inn der, så ser vi at vi kan forkorte en M og en D. Og vi står igjen med at vinkelfrekvensen er roten av tyngdens akselerasjon delt på pendelens lengde, som i det tilfellet her er det. Så det stemmer. Vi får jo samme resultatet som for den matematiske pendelen i utgangspunktet. Så det her er en generalisering av en matematisk pendel til en vilkårlig pendel som er et stivt legeme opphengt i en fast akse. Ja, jeg har et lite... Vet du hva, jeg tror jeg tar før vi tar pause. Det er fordi at det her er en fysisk pendel. Og det er neste øving. Her har jeg nettopp en sånn fysisk pendel. Den har et massesenter som er der.
Og så kan jeg putte det aksepunktet A i ulike posisjoner, like ved massesenteret eller i ulike avstand. Hvis jeg putter det der for eksempel, så har jeg en viss avstand som ja, hva er det for noe? La oss si en halv meter omtrent. Jeg har oppgitt eksakte, eller ikke eksakte, men ganske nøyaktige tall i den øvingsoppgaven. Og da kan du jo rett og slett bare sette den i svingninger og måle perioden. For en viss avstand, la oss kalle den X da, eller D som i det eksempelet, så kan jeg flytte den opp hit. Sette den i svingninger på nytt, og da vil jeg måle en litt annen svingeperiode. Og hvis jeg tar den enda nærmere sentrum, så endrer svingeperioden seg, og hvis jeg tar den ganske nær sentrum, så begynner den her å svinge veldig sakte. Det jo ikke noen sensasjon. Hvis jeg hengte den opp akkurat i massesenteret, så ingen grunn til at den skulle svinge i det hele tatt. Det vil si at svingeperioden, den må nesten gå mot uendelig hvis jeg lar den avstanden gå mot null. Men her har vi jo et objekt som vi kan regne ut treghetsmomentet for, med hensyn på ulike valg av rotasjonsakser. Det er et rektangulært stivt legeme med en viss bredde og en viss lengde. Så det har vi lært hvordan vi skal regne ut. Og da kan vi også regne ut vinkelfrekvensen og dermed også perioden som funksjon av avstanden fra massesenteret opp til rotasjonsaksen. Og så kan du sjekke om du får det samme som jeg da har målt eksperimentelt i den øvingsoppgaven. Så det var den. Ja, da vi skal ta et kvarters pause, men bare si kort at i neste time skal vi se på først svingninger, frie svingninger, men med en eller annen form for demping. Og så til slutt, det aller siste knyttet til svingninger, nemlig tvungne svingninger, der vi har en ytre kraft som er på samme form som svingningen selv, nemlig en harmonisk tidsavhengighet på den ytre kraften, og hvordan da massen vil svinge fram og tilbake. Yes. Da husker jeg at det var noen som hadde noen opplysninger i pausen. Ja, så det. Da overlater jeg til juletrebordkomiteen.